Petteren min som tipsa meg om den byen oppe I Mo I Rana. Da var jeg akkurat flyttet sørover. Og da var jeg på ferie der oppe faktisk, første året. Og da sa han at det var en bil som stod oppe I en garasje, en Golf GT da, som ikke var akkurat vokst på trær. Og det har jeg, jeg har hatt en Golf 2 selv, før egentlig, Golf 2 GT siste. Så det var egentlig mange år før han fant den, drømte om en NRG-GT. Så da var det kort vei opp til den garasjen oppe på gruven I Mo I Rana for å se på. Så det var vel, kjøpte han vel på stedet, for å si det sånn. Det begynte jo det små, jeg skulle egentlig holde oss I det små, bare med litt senk og felger og vask og polere den litt sånn, og ha den sånn, men så får man noen tanker I hodet da. Så det, ja. Og da, når det først starter, det ruller litt bare, så det gjort. Det føles ut som en gammel bil, og det er det jeg skal gjøre også. Du kjenner veien, og du kjenner rattet når det svinger, og du kjenner kula, og du hører bråket når det gass. Og... Så det liksom den ukomforten som jeg liksom digger da. Hehehehe Og Aiden Hatt den I min